Da skal vi se litt mer på hvordan du kan bruke Screencastify-tillegget til Chrome nettleseren. Så her har jeg altså Screencastify installert som en tillegg til Chrome nettleser, og da har jeg fått opp dette ikonet oppe til høyre. Første gang jeg klikker på det, så vil han dra meg gjennom en liten sånn her skritt for skritt. Han foreslår at jeg skal sign in med en Google-konto for å lagre disse videoene automatisk på Google. Det er absolutt et godt alternativ, så jeg velger det. Jeg har flere Google-kontoer, så jeg bruker den ene her. Og så må jeg tillate at den skal få lov til å bruke og lagre videoer der. Så ser han at jeg er nødt til å tillate å bruke kamera og mikrofon, og at jeg kan tegne her. Det er greit. Så da må jeg tillate det også. Og tillat. Og så vil han ha en liten sånn kort, hvem er jeg som bruker dette verktøyet? Det er litt bare for at de skal vite, altså de som har laget dette her skal vite hvem jeg er. Så en educator. Jeg har jobbet på et universitet. Og så kommer det en introduksjonsvideo til dette verktøyet. Etter du har sett den instruksjonsvideoen, som kommer til å si litt av det samme som jeg kommer til å si nå, så er du rett og slett klar til å bruke den videoen. Og nå skal jeg lage en eksempelvideo. Når jeg er klar til å lage videoen, så velger jeg jo hva jeg vil ha video av. Jeg har for eksempel en nettside til Oslo Met liggende klar her, så jeg kan lage en video om den. Jeg kan lage en video av hele skrivebordet mitt. Eller jeg kan filme det som skjer på webkameraet mitt. Så når jeg trykker på den Screencastify-ikonen oppe her nå, så er han klar til å gjøre opptak. Så her kan jeg altså velge hele skrivebordet, bare webkamera, altså at han bare filmer det som er på webkamera, eller om jeg skal filme det som skjer inni en av disse fanene. Så lurer han på om han skal aktivere mikrofon, så at han kan gjøre opptak mens han gjør det. Og så må jeg velge hvilken mikrofon jeg da skal bruke. Jeg har flere mikrofoner. Og så spør han embed webkamera. Og hvis jeg gjør det, så vil han da ha et lite bilde av det som er på webkamera, altså meg, på skjermen. Så da ber jeg meg velge webkamera. Og da er jeg faktisk klar til å gjøre opptaket. Hvis jeg vil, så kan jeg trykke på Show More Option, og så kan jeg ha en sånn, se andre innstillinger. For eksempel så vil han ha en 3 sekunders nedtelling. Jeg kan endre den. Jeg kan ha lov til å tegne på videoen mens jeg lager den. Men som regel så vil du ikke ha bruk for å gjøre noen endringer der. Så her kan vi bare trykke Record. Og da er jeg startet med opptaket. Nede til venstre her så har jeg noen ekstra støtteverktøy. Jeg har en pauseknapp. Jeg kan velge muspeker. Her står den som standard på highlight-klikk. Hvis dere ser når jeg klikker det etter en sted på siden, så vil dere se at jeg får en sånn ring rundt muspekeren. Så det er lettere for de som ser videoen ser hvor man klikker. Jeg kan også velge å ikke vise muspekeren. Og jeg kan også velge å fokusere på muspekeren. Altså en highlight. Nå vises dette kanskje litt dårlig på skjermopptaket, siden jeg bruker et annet program for å gjøre et opptak av et skjermopptakningsprogram. Skal jeg slå av highlighten. Jeg har også muligheten til å tegne rett inn her. Velge en farge, grønn for eksempel. Og så tegne og markere ting inne i videoen. Jeg kan selvfølgelig velge andre farger å tegne med. Og her er det også et viskelær. Jeg kan slå av på klokka, som ser, så jeg ser hvor langt det opptaket er. Nå velger jeg å bytte tilbake til vanlig muspeker. Den krysset gjør at disse verktøyene ikke vises, for nå vil de vises. Så jeg tar bort det krysset, nå vises ikke verktøyene, og da må jeg trykke
Alt og T på tastaturet mitt for å få de fram igjen. Likevel så kan jeg trykke Alt og T for å skjule de. Når jeg nå tenker at jeg har vist alt jeg skal vise på den nettsiden eller det jeg ville lage videoer, så går jeg opp tilbake her oppe. Og så kan jeg velge å pause. Ta opptak på nytt, eller stopp. Jeg velger å stoppe, for nå er jeg fornøyd med innholdet. Og da får jeg en liten forhåndsvisning av videoen min her, som lar meg se om jeg er fornøyd med innholdet. Og så er det noen enkle verktøy på toppen. Save to disk. Share, altså dele. Crop og trim, altså beskjære. Eller å redigere. Nå skal ses at å trimme, altså å fjerne endene på dette her, eller å redigere, er en betalingsfunksjon. Og jeg har valgt å ikke betale for dette, så jeg mangler de funksjonalitetene. Så hvis jeg trykker på edit for eksempel, så vil den sende meg til den betalingssiden. Og da kan jeg gå og view on OneDrive, eller jeg kan kopiere lenke til der dette her er lagret på OneDrive. Hvis jeg hadde hatt profesjon, så kunne jeg lastet den rett ned til min datamaskin. Så nå trykker jeg view on drive. Og nå går jeg til Google Drive der denne filen er lagret, og da kan jeg foran se videoen. Og hvis jeg synes den er bra, jeg er fornøyd med det jeg ser, så kan jeg da dele den videoen her. I mitt tilfelle så velger jeg nå å laste ned den videoen. Og det gjør jeg her oppe, ved last ned. Og den filen blir lastet ned i min filutforsker. Og her vil den ligge, som Oslo, i dette tilfellet så heter den OsloMet, og så navnet på filen. Den kan jeg da for eksempel laste opp på YouTube. Når jeg er klar til å lage en ny video, så kan jeg når som helst gå tilbake til Screencastify, knappen her oppe, og så kan jeg gjøre de innstillingene. Legg merke til at siden jeg har gratis versjon, så har jeg nå brukt 48 av 50 videoer jeg kan lage denne måneden her. Hvis jeg vil ha mer enn 50 videoer per måned, så å bruke dette verktøyet, så må jeg da gå for proffversjon, altså betale for dette. Da vil jeg bare si lykke til med Screencastify.